Oslo for på Grønland politiet. Reporter Fouad Charki, du er... Vi er i Rosenborg, som er klubben min, og som er... Jeg tror ikke jeg rakk. Jeg så for et under. Og det ikke en gang igjen for deg, det ikke bare en enkelt. Så vi pakket tallene 1947 da. En liten luring. Å, fitt i gata.